Ja, da ønsker jeg velkommen til en NUG-foredrag med vår ekspert på profesjonell bruk av fri programvare, Peter Hansten, som vi har her. Og så vil jeg også si at det er kjempelett å melde seg inn i NUG, for man kan bare gå helt på NUG.no-innmelding, eller man kan skanne denne QR-koden. Og så kommer NUG til å ha en NUG-bar i mai, 9. mai. Og 13. juni kommer Knut Irvin med et skole-Linux-dugnadprosjekt for Ukraina. Så da er det bare for meg å flytte denne mikrofonen over på Peter, så han kan sette i gang dette foredraget. Vær så god. Mange takk. Da. God kveld og velkommen til NUG. Jeg heter også Peter Hansten og skal snakke om profesjonell bruk av fri programvare. Jeg tenkte jeg skulle innlede litt med å fortelle om hvor jeg jobber. Så altså, jeg bare få disse rare tingene til å virke. Stedet jeg jobber heter T2Every Creates. Det vi gjør er altså å utvikle løsninger for de som har lyst til å betale for det, og vi skal også prøve å gjøre noe for de som bare trenger av samfunnsnytte. T2Every ble til av to regionale operatører, den ene T2, den andre het Every, som slo seg sammen for 3 år siden, eller noe. Og vi er altså til stede i alle de forskjellige fargelagte delene av verden. Og vi er en liten multinasjonal bedrift. Den delen jeg tilhører heter T2Every Creates, og da spesielt den lille delen som heter Cloud. Vi driver altså med cloud native development, altså rett og slett lage systemer som i utgangspunktet skal sørge for at du utnytter mulighetene med den mest moderne teknologien. Og i den sammenhengen så er det verdt å nevne at grunnen til at dette foredraget eksisterer, det var at jeg skulle på en konferanse uansett i Wien. Og så ble jeg oppmerksom på at i Wien, der har vi jo faktisk et kontor, skal du ikke snakke med dem? Og det ble til en meetup, hvor det da også ble til dette foredraget. Og vi finnes altså, vi i Create er litt færre enn resten, ca. 9200, men også spredd over store deler av verden. Og vi er smarte folk på flere kontinenter. Og det er en av de tingene som jeg synes er morsomt å være involvert i. Og helt til sist, vi er veldig interessert i å ansette folk. I Norge har vi alle disse lokasjonene, pluss at det er enkelte på hjemmekontor. Og igjen, ta gjerne kontakt med meg, eller for så vidt bare skrive opp senere. Så vi, som sagt, vi ansetter folk. Nå bare finner vi det riktige vinduet. Det vi egentlig skal snakke om er fri programvare i profesjonell bruk. Og dette er et foredrag som både ser på litt historie og status i dag og hvordan vi kommer videre. Jeg må si for min egen del at jeg har jobbet med primært fri programvare i faktisk et par tiår. Men i gamle dager så var det ikke så mange som var enige at det var en god ting. For altså hvis vi husker tilbake til den gangen det het nærmest religiøst at Windows NT var det som var fremtiden. Unix og sånne ting, det ville vi bli kvitt sikkert før årtusenskiftet. Og i det hele tatt, holdningen var at det å gjøre koden tilgjengelig for andre, og ikke holde den hemmelig, nei, det gjorde ikke profesjonelle. Altså, det var noe som liksom, disse elfenbenstårnene, de kan gjøre med sånt, men nå skal du ut og jobbe sånn. Nei, da får du ikke gjøre sånt. Heldigvis da, så skjedde det noe tidlig på 90-tallet, og det er internett. Det som fikk internett til å virke var en klump med kode som kom fra noe som heter BSD Unix. Og da må vi gå enda lenger tilbake. Dette begynte med
Unix-system som blir utviklet av AT&T Bell Labs fra tidlig studietall. Sent på 70-tallet tok en av forskerne der med seg en tape med koden sin på en sabbatical i UC Berkeley. Og der var det da en hel del ivrige studenter som satt i gang å hacke. Og mye kode fløt frem og tilbake mellom Berkeley-miljøet og AT&T. Og i akademia så er det jo sånn at ting sprer seg over hele verden. Så når man kom da til et lite stykke ut på 80-tallet, og man hadde begynt å drive med nettverk og sånt, men det var jo det at liksom, Digital hadde sin, IBM hadde sin, NCR hadde sin, liksom, du skulle liksom, og så sitter du der og er det amerikanske forsvarsdepartementet, som da er pålagt å bruke kjente aktører, og så skal du få alt dette til å virke sammen. Og de ble så lei at de gikk ut og krevde. Noen må lage nettverk som er altså ting fra forskjellige leverandører skal virke sammen. Det skal være motstandsdyktig mot atomkrig, og så videre. Men det, og det ble til slutt en ganske tall order, men det ble satt i gang en prosess med requests for commands, som ble implementert i forskjellige steder, og så var kommet så langt at man hadde, nå har vi en komplett spesifikasjon, vi trenger en referanseimplementasjon. Bolt, Burnett, Newman fikk opprinnelig oppdraget, men Berkeley-gjengen, altså disse hippiene i California, de leverte. Det ble det som, den koden som alt som ble koblet på internett frem til cirka år 2000, brukte BSD-koden. Og det var sånn, ok, de som bare som skulle plugge ting inn og få ting til å virke og sånt, det var sluttbruket, de visste jo ikke om det, men de som var litt nærmere, sånn, ok, her har vi faktisk beviset for at det er ikke så jævla dumt å utveksle kode med andre, sånn at de leser den og finner feil for deg. Og så bygger vi noe opp sammen, selv om det kanskje aldri har vært i samme rom, men ja, det viste seg at det bare virket. Men så skjedde da dessverre det at etter at Al Gore i 1992 hadde sagt at de var ferdige med å bygge internett, så var det sånn at dette forskningsprosjektet, det stoppet jo opp. Og den gruppen som hadde koordinert dette, den skulle legges ned. Men så var heldigvis så var det noen som tok ansvar og fikk en avgjørelse fra de som styrte University of California, Berkeley, at den koden skulle komme ut under en lisens som i praksis sier at du kan gjøre hva du vil med koden, bortsett fra at du har påstått at du har skrevet alt sammen selv. Dette ble videreført av først to parallelle prosjekter, FreeBSD og NetBSD. NetBSD splittet ut i OpenBSD, og jeg har skrevet masse om denne historien, hvis du kan følge linken fra presentasjonen når den kommer ut, men det er en... Det ligger mye historie der. Da hopper vi da alle disse årene, og i dag... Ja, nei, ok. Det som da fulgte etter at Linux, på grunn av en del merkelige juridiske manøvrer fra visse aktører, ble det sånn at BSD-ene ble holdt litt tilbake. I perioden 1990-1994 så ble det altså Linux som fikk fokus, rett og slett fordi det var enklere å få tak i. Altså, dette var laget av en ung mann som hadde ved universitetet i Helsinki, som hadde da brukt Unix-maskin på universitetet, og det var alt for dyrt å kjøpe selv, men man kunne begynne å skrive en Unix selv. Det kom aldri til å bli noe stort og profesjonelt, sa de, men så la han det ut på internett. Og så var det andre folk som ble tiltrukket og hjalp til, og noen få år senere, når IBM annonserte at de ville bruke $1 milliard på Linux-relaterte prosjekter, så våknet jo store deler av resten av verden. Det førte til, ja, nå går vi nå, det var mange ting som skjedde samtidig. Men altså, mens disse forskjellige rettsprosessene foregikk, så var det en del større navn du har hørt om, som Apple, Cisco, Netscaler, senere Citrix,
Sun Microsystems, som siden ble spist av Oracle, de gjorde mange forskjellige ting. Enten så tok de fri kode og laget produkter på toppen av det, integrerte forskjellige av sin egen kode og sånt, det skal vi komme tilbake til. Og ja, altså også, altså spesielt yngre generasjoner av utviklere begynte å få øynene opp for de frie verktøyene, og det ble, altså, vi så gradvis at de frie verktøyene ble det man faktisk trengte for å kunne skrive programvare i det hele tatt. Altså, verden var veldig mye mer oversiktlig nå med alle disse verktøyene som bare ble tilgjengelige og som ble forbedret av folk som egentlig du kunne bare sitte tilbake og se at det bare ble mye bedre, og så kunne du bruke det i den egne ting. Samtidig da, igjen denne milliarden fra IBM utløste en merkelig rettsak som egentlig, altså det som da heter de SEO Inc., som holdt til i Utah et sted, som saksøkte egentlig alle som hadde hatt noen ting med Linux å gjøre, holdt på i årevis. Og det er en helt bizarr historie. De gikk til og med så langt som å si at jo, de ville saksøke BSD-ene neste, for de hadde heller ikke hatt rett til den koden de hadde brukt. Bortsett fra at det hadde de, for det var et forlegg som var inngått mellom AT&T og de tre BSD-prosjektene. Resultatet var at av noen 10.000 kildefiler så var det 6. Det kunne være strid om hvem som hadde opphavsretten til, og det ble inngått et forlik som blant annet gikk på at ingen av partene hadde rett til å saksøke hverandre over denne koden noen gang igjen. Dette visste tydeligvis ikke SEO, og dermed visste vi at dette var bare pissprat. SEO gikk konk. Hvis du vil ha hele Lides historien, så grocklaw.net stedet du skal gå. Men altså etter all denne ugreien, så har vi da kommet til det vi kaller status. I moderne sammenheng så er det sånn at programvare i alt vesentlig blir utviklet på Mac-er. Mac-er kjører veldig mye av BSD-kode. Jeg kjenner også en del utviklere som sier at det er Linux som er tingen. Men de lærde strides, men vi strides ikke veldig hardt om akkurat det. Det neste som skjer er at den programvaren blir deployet, satt i drift, i et skysystem et eller annet sted, og den skyen kjører nesten helt sikkert Linux. Og igjen, selv om du ikke er aktivt med i utvikling av noen ting selv, så er det også noe nær helt sikkert at programvaren du bruker enten er fri open source, eller i det minste trekker inn som avhengigheter kilde som er under fri lisens. Og igjen, også, som du er utvikler eller ikke, du tenker kanskje ikke på det daglige, i det daglige, men det er vanvittig mye fri programvare der ute som er direkte nyttig for deg. Og igjen, dette er selv når vi bare snakker server-siden, når vi går til klientsiden, så er det altså din iPhone, din Android-telefon, din tablet, nesten hva det er. Det er stort sett fri programvare med et lite grafisk skall på toppen. Og ganske mye av det grafiske skallet er også fri programvare. Og da, etter at vi hadde de fæle gamle dagene da Microsoft stod bak mye, mye nedrakking og fælt, så er faktisk verden endret såpass at Microsoft er faktisk en av de største bidragsyterne til The OpenBSD Foundation, som er finansieringen for OpenBSD. Blant annet på grunn av OpenSSH, som i hvert fall utvikler delen av oss kjenner til. Og de deltar faktisk aktivt i utviklingen av en god del fri programvareprosjekter. Veldig mye av det de driver og selger er ikke fri programvare, men de har i hvert fall stort sett sluttet å være aktivt aggressiv mot fri programvare. Så verden har blitt bedre. Så, en av de tingene som det har vært mye bråk om, mye krangling om, var liksom, nei, kildekoden er tilgjengelig, da kan du ikke ha sikkerhet. Eller sånn, altså, igjen, det har vært en del som påstått fritt tilgjengelig kode kan aldri være sikker.
På den andre siden så har du Linus Torvald som sier at given enough eyes, all bugs are shallow. Altså gitt nok som ser på, så vil alle feil bli rettet. Jeg vil påstå at begge de utsagene er feil. Rett og slett fordi selv om du ikke har tilgang til kildekoden, så kan du veldig, eller det har vært vist forferdelig mange ganger at du kan kjøre koden og poke den og finne ut akkurat hva som er feil, men likevel, og knekke deg inn. Det har det vist mange ganger. Den andre tingen er at om du faktisk finner bugs ved at veldig mange mennesker ser på den, det er veldig avhengig av hvem som ser på denne koden. Altså, har disse folkene som faktisk leser denne koden kompetanse til å lese koden som han leser Bibelen? Det er det sentrale problemet her. Så et par eksempler da. Altså, for det første dette med at hemmelig kode er sikrere. Ja, det blir jo faktisk ganske grundig motbevist av SolarWinds Sunburst. Det som skjedde i den sammenhengen var at SolarWinds nettverksadministrasjonsverktøyet som veldig mange stoler blindt på. De hadde en det som ser ut til å ha vært, og nå er det i artiklen som følger dette, så er det klare referanser til en god utredning om dette. Men i alle fall, noen klarte å knekke seg inn på en utviklermaskin hos SolarWinds, klarte å injisere i deres byggemiljø noe som genererte det som var helt gyldige, kryptografisk korrekt signerte pakker, som da nettverksadministratorer, blant annet i høysensitive nettverk, bare måkte rett i produksjon. Det som så skjedde var at kode som faktisk ikke var synlig for vanlige utviklere i SolarWinds, men som bare ble inkludert likevel, begynte å utforske nettverkene koden dukket opp i, og ringte hjem via noen sånn litt interessante teknikker som spesielt utformet DNS-oppslag. Og når de så hadde etablert at det var et interessant nettverk, så kom neste ting i gang. Og på denne måten så klarte de faktisk organisasjoner eller muligens nasjoner som ikke er identifisert offentlig, å få tilgang de ikke skulle hatt. Ikke veldig lenge senere så begynte det å dukke opp en del nesten tilsvarende episode i flere open source-prosjekter. Ja, plutselig er det et eller annet bibliotek som nesten alle websteder i verden er avhengig av, som, nei, det er bare sluttet å virke. Fordi den som hadde skrevet det biblioteket, han hadde bestemt seg for at akkurat de nettverkene i de landene, de liker vi ikke. Så, tough luck. Og et par andre, rett og slett injisering av ondsinnet kode. Ja, det er mulig. Sånn at, ja, det er ikke noen, altså, det at koden din er åpen er ikke noen knallsikker garanti for at den blir sikrere. Og dette kan godt summeres opp med at du kan velge, altså du må velge prosessen din. Altså du kan som en del SolarWinds-brukere, de valgte å stole blindt på at jo, når pakken er riktig signert, så er den jo god. Og dette skal rette produksjonen. Men, og da, igjen, det var kanskje det eneste de kunne gjøre, for dette var jo kode de ikke kunne lese. De måtte bare stole på det. I open source tilfelle, så har du jo muligheten til å lese og finne ut hva som skjer. Og hvis tingen ikke oppfører seg riktig, så har du retten til å reparere. Men for at du skal kunne finne ut at det er noe å reparere, så må du jo faktisk ha kvalitetssikring i leveringskjeden. Du kan ikke måke ting rett ut i produksjonen direkte fra et eller annet annet sted i verden. Nei, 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 nei. Det gjør du bare ikke. Du kan gjerne hive det rett ut i testmiljøet ditt, men verifiser at det faktisk gjør det det skal. Da har du gjort veldig mye av jobben. Når du da er i har en del fri og åpen kode i. Ja. Kan jeg tillate meg å skyte inn? Du sa dette med retten til å reparere og det å studere kildekoden. Du kan sikkert gjenta spørsmålet video etterpå. Og det er
jeg tror det må være første gang i historien at det har blitt anbefalt fra norske sikkerhetsmyndigheter å forby en applikasjon. Gjorde det altså? Ja, ikke bare for hvem som helst, men for hele statsapparatet, hele offentlig sektor, og anbefalt å forby det for private. Og hva slags applikasjon av det er det? TikTok! Å, oh, ja. Det er jo en nyere sak, ja. Og ikke bare er den forbudt å bruke i NRK og i NAV, for tusener ansatte, jeg tuller ikke. Men grunnen er at det ikke er til innsyn i hva denne applikasjonen gjør. Og det blir påstått å rapportere masse persondata hit og dit, som ikke er kontroll på og oversikt over og visst. Ja, altså... ja, TikTok er en interessant sak, men det er også det at ja, du har ikke innsyn, men du kan altså med en god setter du opp pakkesniffer på alle dine nettverksinterface, så vil du finne ut hva den forsøker å rapportere tilbake. Men du må faktisk gå såpass hardt til verks, så at det er klart verden hadde vært mye bedre om du faktisk hadde lov til å lese programvaren. Så yes. Ja, og det er akkurat det som en del av oss står ganske hardt på, da, at liksom, du må faktisk verifisere at ting virker som det skal. Da. Og ja, nei, og igjen, akkurat de vurderingene med at du må kvalitetssikre leveringskjeden, og du må verifisere. Når jeg skrev disse slidene, så hadde jeg ikke sett på Nasjonal Sikkerhetsmyndighet hadde skrevet om det, men det viste seg at det var akkurat det de skrev i sine anbefalinger, som da som har gått ut til hele, i hvert fall Norge. Men hvis vi går videre til at vi har jo etablert at vi alle bruker open source, og det kan vi fortsette å gjøre uten egentlig å gjøre noe mer med. Altså, du kan være en ren konsument hvis du vil. Det er bare hyggelig. Det du også kan gjøre er at hvis du har lyst til å lage et produkt på grunnlag av fri programvare, så er det flere forskjellige måter å gjøre det på. En ganske vanlig måte, det er den jeg har kalt sug til deg koden og bare selg maskinvare. Det var det Netscaler gjorde i sitt lastbalanserings- og applikasjonsleveringsprodukt. De tok utgangspunkt i FreeBSD. De skrev om deler av nettverksstacken, og de la til en del drivernavn som jeg ikke klarte å finne igjen i noen annen FreeBSD-release. Tingen var, og de laget også et lekkert produkt som ser så pent ut på skjermen at slipsene, dette vil de betale for. Det som jeg synes var litt tragisk da, var at når jeg hadde jobbet med disse produktene en stund, så oppdaget jeg at jo, det går an å få et vanlig Unix-shell på dette her. Også når jeg da skriver uname-a, altså som da sier hvilken versjon av hvilken programvare er dette, så kommer det ut FreeBSD 8.4. På det tidspunktet hadde den releasen vært end of life i 5 år. Jeg vet, altså, og det er det såpass lenge siden jeg har vært inne på en Netscaler-box at jeg vet ikke hva tilstanden er i dag, men det tyder veldig hardt på at de ikke har kommunisert med de som var oppstrømskilden. Og det synes jeg er litt trist, og det er trist, og det kan også føre til en del problemer, fordi da får du jo ikke hjelp til vedlikeholdet. Og det alle utviklere vet hvor ille det er at de finner bugs, men de kan ikke hjelpe dem med å fikse dem, for de har ikke koden din. Den andre måten, som jeg synes er ganske rasjonell, er at du suger til deg koden og lager en egen utgave. Du selger maskinvare, men du sørger for å synke periodisk med de som står bak det du begynte med. Det er den måten Apple har gjort med det som nå heter Mac OS.
eller og for så vidt, eller egentlig, så vidt jeg vet, alle de forskjellige device-operativsystemene på en eller annen måte fork av FreeBSD, men de, for hver release så i praksis synker de tilbake med et patch set. Sånn at deltaen mellom macOS eller iOS eller hva det er, og en kurant FreeBSD er håndterlig. I hvert fall håndterer på Apple-siden. Og igjen, det ikke alle patcher som kommer fra Apple som relevant for FreeBSD. Men det sånn, en, den, det the devil is in the details, som alltid. Men ja, det en mer rasjonell holdning til, til omverden. Det siste som da blant annet Red Hat og SUSE og andre jo, jo rett og slett at du, ja, du utvikler en kode, tar gjerne noe kode fra den andre du utvikler videre. Du sørger for å hoste dette et eller annet sted sånn at folk kan bidra mer og mindre direkte, og ja, det du selger er support. Ja, Red Hat, nå datterselskap av IBM, ble jo til noen milliarder dollar bedrift, så nå det vel litt mer uklart hva de faktisk omsetter. Nei, det skal være tilgjengelig, fordi jeg er fortsatt separat av datterselskap. Men i alle fall, du kan tjene noen milliarder dollar på rett og slett, og ja, frihet og alt gratis, bortsett fra at støtte. Altså. Ja, det fine med open source er at hvis det knekker, så får du beholde alle delene. Så, kode som du har laget, da, kan den gjøres open source? Det er sånn, det er alltid et interessant spørsmål, for det avhenger av veldig mange faktorer, blant annet hvilke forhold den koden ble til under. Det mine kolleger mye skriver er jo, det er utviklet på grunnlag av en eller annen kontrakt. Og hvilke rettigheter, hvem har over koden, hvordan den kan brukes, kan den gis videre til andre. En del kontrakter sier ingenting om det. Det er kanskje det vanligste. Og da er utgangspunktet det samme som for alle andre åndsverk, inkludert din store norske roman og rappen du laget i forrige uke, at det er kun den som har laget det som har rett til å lage nye eksemplarer. Det, ja. Så et annet hensyn er jo, ok, er koden god nok til at du faktisk tør å vise den til andre? Så jeg har grunnlaget 5 punkter her som om du kan gjøre din kode tilgjengelig under fri og åpen lisens. For det første, er den faktisk utviklet av deg selv eller din organisasjon og klarert som at ja, vi har alle rettigheter, eller er alle som har rettigheter med på at denne koden kan vises til andre. Og igjen, vi skal huske på at det er en god del kode som blir utviklet som er så den er ikke nyttig i andre sammenhenger, for den er så utrolig spesifikk for akkurat det den bruken. Men igjen, altså, greit nok, altså, hvis du faktisk eier den, så har du i hvert fall klart den første. Neste er jo, eller kanskje, burde det kanskje vært å omvendt rekkefølge, at koden faktisk er god nok til at du tør å vise den til andre. Antagelig er det viktigere enn om du eier den selv. Igjen, nummer 3, at koden ikke på noen måte er så sentral, the secret sauce i noens produkt. Og igjen, hvorfor skulle de leie en konsulent til å skrive noe som er liksom selve grunnlaget for bedriften sin? Interessant spørsmål. Men i alle fall, hvis den forretningshemmeligheten kan du nok ikke offentliggjøre. Og igjen, fjerde hensynet, er det sannsynlig at denne koden faktisk er nyttig andre steder? Hvis du gjør denne koden tilgjengelig, vil noen andre gidde å ta den opp og begynne å skru på den? For det er da det interessante tingene skjer, at nummer 5, at det som er ønskelig er jo at noen andre tar koden din og eksponerer den for forutsetninger som er helt forskjellige fra ditt eget miljø. Det er jo da de gøye tingene skjer. Og da kan man komme til at koden blir mer effektiv, og du får features som, det hadde jeg ikke tenkt på, men liksom, de fant på det, og det gjør jo ting bedre her også. Så hvis du har alle de 5 på plass, jeg tror jeg skal sortere om litt i neste versjon av slides,
Så ja, da kan du jo faktisk gå videre, og da blir det neste eventyret velge en lisens. Og det er, det er igjen en del viktige spørsmål. Altså, det man skal huske på er at en lisens er faktisk en markering av autoritet, av eierskap. Altså, som sagt, i utgangspunktet så er det bare de som har utviklet koden, eller som har skrevet romanen, eller komponert musikken, som har lov til å lage nye eksemplarer og å gjøre endringer. Og den som har opphavsretten har overalt i verden, dette er traktatsfestet, rett til å omgi hvem og, som kan bruke åndsverket, og hvem som kan gjøre endringer, og hvem som kan gi det videre. Og igjen, utgangspunktet er at er det ingen lisens, så har du ikke lov. Og det har vært flere eksempler på at vi har oppdaget at i vårt system, som vi trodde var totalt fri og åpent kode, så var det noe som ikke var likevel. Og da har det vært en del tilfeller av, for eksempel i OpenBSD med PF, at et helt subsystem måtte bare røskes vekk og erstattes med noe annet. Altså i cirka en måned var utviklerversjonen av det mest sikkerhetsorienterte operativsystemet i verden uten brandmur, pakkefilter, funksjonalitet, av akkurat den grunn. Heldigvis løste det seg. Det var en ung sveitser som hadde laget en fungerende prototyp som viste seg å fungere bedre enn ufri koden i utgangspunktet, men som stadig har blitt forbedret. Og som vi har vært inne på tidligere, lisens, altså, du kan, hvis det er bare det jeg snakker om, så er det alt enkelt. For da kan du velge dette her, og da kan du gi de tillatelsene eller nektelsene du vil. Men hvis du er en organisasjon, så trenger du faktisk å ha prosedyrer, fremgangsmåter og retningslinjer for hvordan man skal behandle kode. Og dette må omfatte at du sjekker hva du har forpliktet til i kontrakter. Og igjen, som man må gjenta til kjedsommelighet i disse sammenhengene, alle som har rettigheter til i dette må faktisk være enige for at vi skal kunne velge en lisens. Og igjen, juss kan være fryktelig vanskelig. Og dette er juss som det faktisk er ikke veldig mange mennesker som forstår. Så hold det enkelt. Altså, og det er mitt beste råd i denne sammenhengen er at opensource.org inneholder nærmest sånn verdensatlas av lisenser med gode forklaringer. Og dette er noen ting som, altså, dette er noe som, alt dette er ting som har vært brukt i en eller annen sammenheng før, og som har blitt sjekket. Ja, til og med det er en observasjon, og det er at de påstår at det er så usikkert, noen gjør det, med åpne kildekodelisenser, som det er i all omsakning. Hvis det er 10.000-vis av private juridiske lisenser i forskjellige selskaper, som man ikke vet foran det bak på, og heller ikke har Så man bare klikker igjennom også. Ja, det har vært eksempler på at i hvert fall en webtjeneste en gang i sine, jeg tror det var noen av 30.000 ords lisens, hadde med en passus sånn 2/3 ute i om at dessuten vil du gi oss din første fødte. Så ja, det er definitivt en stor risiko med kommersielle lisenser, og de bør leses nøye. For alternativet er faktisk at altså, hvis du velger en lisens, eller hvis du opererer med en lisens som du ikke forstår selv, eller som andre ikke forstår, så bør du helst være veldig glad i å betale for advokater og for rettssaker som kan vare årevis. Ja. Nå kommer Cyber Resilience Act, som er noe som flere av oss her er ganske opptatt av.
Cyber Resilience Act. Du skal beslutte om å sette, men en av de kravene som i praksis kommer der, er jo at man må ha detaljfortegnelser på hvilke prosjekter man inkluderer i sine produkter. Jo, ja, men altså, kjøper du en vaskemaskin i dag, så kommer du med et lite hefte med programvarelisenser. Sånn, GNU tar selvfølgelig opp en stor del av dette, men altså, du kan regne med 10-15 forskjellige programvarelisenser. Så dette er altså, delvis praktisert allerede. Jeg tenker meg egentlig, hvordan håndterer dere det i dag? Vi har ikke et knallgodt regime på dette her. Og, altså, det var også full disclosure. Jeg er helt sikker på at mesteparten av kodene som Tier Server i dag produserer, er ikke open source. Vi har noen open source-prosjekter. Og jeg er en av de som ivrer for at vi skal bli flinkere til å både bli flinkere, kort og godt. Svaret er vel egentlig, fordi nå har vi en undersøkelse på NSM som viser at 98% av alle prosjekter inkluderer open source. Så det er sant, ja. Når du sier at det meste av det dere produserer ikke er open source, så er vel det kanskje at det ikke er open source i sluttproduktet, men... Jeg vil tro at det er veldig lite av det vi produserer som ikke har en eller annen open source avhengighet. Men stort sett av kontraktmessige grunner, vil jeg tro, så er det nok ikke selve koden som blir produsert open source. Det håper jeg at vi kan få endre på over tid, men igjen, vi er ikke i mål på det punktet. Men en ting som ikke mange er klare over, at i den klumpen av open source lisenser, som er alt for stor, hold deg til noe som noen andre har brukt, eller som mange andre har brukt, det finnes faktisk forskjellige open source lisenser som er inkompatible. Så, det enkleste tilfellet er BSD-lisensen, som ja, sier at du kan gjøre hva pokker du vil med koden, bortsett fra å påstå at du har laget alt sammen selv. Kontra GNU-lisensen, som pålegger deg plikt til å, hvis du gir koden videre til tredjepart, så skal den offentliggjøres under samme lisens. Og hvis du linker, i hvert fall noen versjoner av GNU-lisensen, har faktisk noe med at hvis du linker GNU-biblioteker sammen statisk, sammen med kode av annen lisens, så blir resultatet under GNU-lisens, og da er du tvunget til å publisere all koden. Det er ikke alltid ønskelig. Ifølge de som du da har tatt kode fra under en annen lisens. Og vi har dessverre hatt eksempler på altså OpenBSD drivere som har fått patcher tilbake igjen med bugfixer, hvor de sier at ja, da, vi respekterer at dette var BSD-kode, men mine fikser er under GPL. Altså, du kan ikke tvinge folk til å være greie, kort og godt. Så alt dette, altså, igjen, altså, rådet er å velge en velkjent, velbrukt lisens, på samme måte som med krypto. Ikke begynn å skrive din egen. Du ønsker ikke den smerten. Men ja, så er det da til sist, hvis du trenger det, så er jurister veldig gode å ha, men du skal være oppmerksom på at jurister er ikke én ting. Veldig mange av de juristene vi kommer til å ha internt i norske bedrifter, de kan vanlig kontraktsjus, de kan ikke nødvendigvis opphavsrettsjus. Og det er også noe som vi må skjerpe oss på for å gjøre dette ordentlig. Og igjen, altså det er allerede nevnt dette eksempelet med dynamisk kontra statisk linking, som faktisk kan ha lisenskonsekvenser. Og poenget da er at hele grunnlaget for å helt tatt tenke på å gjøre koden din fritt tilgjengelig under en fri lisens, er at det er et egnet verktøy til å gjøre ditt eget team mer produktiv og til å potensielt heve kvaliteten på resultatet. Rett og slett ved, som vi var inne på tidligere, at koden din blir eksponert for forutsetninger som du aldri har tenkt på. Og utsatt for de
kanskje det litt merkelige ting du ikke har tenkt på, men i hvert fall at den blir behandlet av folk i, med annen bakgrunn, rett og slett. Og vi har sett at det fungerer faktisk for å produsere koder av høy kvalitet. Så, ja, kanskje konklusjonen. Vi arbeider fortsetter jo. Vi har sett at mye programvare og samfunnskritiske funksjoner er jo faktisk avhengig av open source. Hele 98% av de systemene som NSM undersøkte i sin gjennomgang hadde i alle fall en grad av avhengighet til fri programvare. Og ja, som alltid, jeg vil veldig gjerne høre fra dere om dette her. Gjerne flere spørsmål her og nå. Ja, så. Jeg er litt nysgjerrig på dine erfaringer rundt det å være, hva skal kalle det, en open source utvikler i et større konsern. Fordi, så som vi nettopp snakket om, så er det jo gjerne at man bruker mye open source, selv om man kanskje ikke publiserer det. Så er det en del av en komponent, noe man er avhengig av for et produkt som man ser over, eller et tjeneste, for eksempel. Og det jeg lurer på er, hvor ofte du opplever, eller hvor vanlig det er at dine kollegaer interagerer med upstream, da, med de prosjektene som dere er avhengig av, og på et vis er en god open source deltaker, selv om det er på over de årene jeg har holdt på med dette her, så det er nok mye vanligere at man sender bug-rapporter uten patcher enn med. Ja, men det er ikke gjort å sende bug-rapporter. Ja, men altså, at, ja, du, altså bruker du noe hardt nok, så vil du oppdage bugs, men det er ikke alltid du er i stand til å fikse dem. Men, da, men altså, igjen, det er også en god måte å delta i open source-prosjektet og faktisk være, altså, bare være guinea pig og teste. Men altså, har du evnen til å faktisk analysere koden og fikse, så blir det satt enda mer pris på. Og så føler siden, så vil du kanskje bruke ganske mye av arbeidstiden din på den type ting. Da. Hvis du har 100 kollegaer, mange prosent av dem vil du finne på, vil du mene, involvere seg på dette viset her? Ja, de som faktisk bidrar kode tilbake igjen, så er det vel, jeg vil tro, kanskje opp til 5, kanskje 10%, men ikke mer. Altså. Men de fleste har et relativt passivt forhold til det, dessverre. Men igjen, vi som har mast om dette i 30 år, har jo fått begynt å få folk til å høre på det etter hvert. Og, ja. Ja. Det er en sånn rar problemstilling hos deg, å si det at, det er jo så få som bidrar, 1 av 10 000 eller 1 av 1 000, er det noen som sier da. Og uff, det er jo ingenting. Da glemmer de det. At dette bidraget som denne 1 av 1 000 gjør, faktisk retter en feil for de 1000 andre også. Ja, det er et viktig poeng. De 1000 andre også, men retter kanskje feilen for 1 million eller 2 millioner andre brukere av den programvaren, slik at den er bedre. Ja, så argumentet er jo skrudd sammen feil. Ja. Man bør være interessert i å ha rettet feil, slik at de feilene ikke rammer millioner av uskyldige. Ja, eller også i tilfelle Android-brukere, så er det snakk om sånn 3,5 milliard, tror jeg. Ja, det er sånn. Så det er sånn. Det er en liten feil i Android-telefonen. Nei, la meg drite i han der, det er 1 av 1000. Ja. Nei, da må du si hurra, jeg har fått en som fant ut av det, og kom et forslag til en forbedring, og la den inn til alle de 3 milliarder eller 3,5 milliarder som bruker disse, dette, og så virker det bedre, litt grann bedre. Og hvis det er noen som gjør det, hvis det er 1 av 1000 da, som bidrar, eller 1 av 10 000 av de 3,5 milliardene, så er det jo et helt land av folk som bidrar, det er 10 millioner mennesker som, her er noen greier, vi må gjøre det bedre. Vi bare gir dette til fordel for de som lager dette. Det er sånn bare, nei, jeg vil ikke ha det. Jeg hører, altså, nå må folk slutte opp. Altså, det er kjempebra at det er noen som engasjerer seg og gjør verden bittelitt bedre. Og jeg må si en ting til. Vi har ikke avviklet demokrati i Norge
fordi at det er noen som ikke liker deg, eller at det er noe feil med deg. For det er jo, jeg er helt enig om at det er veldig mange som synes, men det er mindre ille enn alternativen er. Det er klart. Og sånn er det ofte med litt programvare, at det gjør ikke alt for deg. Du blir ikke Jesus av å bruke programvare. Jeg bare nevner det. Men det er jo også oppgaver som du skal gjøre i jobben eller i privat, mer eller mindre bra. Mm. Og da burde jo det du gjør løser, da, ikke gjøre noe annet med knappen enn det du trykker på å gjøre. Ja, igjen, altså, vi ser jo, nå har vi da heldigvis hatt muligheten til å følge de lange linjene litt i den grad at det var vel for en 3-4 uker siden så ble det da fikset en bug i filsystemkoden i BSD-stacken, som en bug som var innført for 35 år siden. Nemlig. Ja, du har levd med 35 år, det er stort sett godt bra, men la oss ikke ta det imot da, for at vi liker ikke at det er 1000 som fikser nå. Så det er et eller annet, vi må putte ting i riktig retning, et perspektiv, og det betyr at vi er tjent med at ved at man kan utbedre feilen, og se at det er reparerbart, særlig i disse gjenbruktider. Det er jo ikke måte på hvor mye miljøvern vi skal drive med. Og så sier vi, nei, vi har jo drevet med enkle gjenbruk og kan bruke datamaskinene 10 år lengre fordi at vi gjenbruker programvarer og det virker bedre. Mm. Og ikke bare gjør vi det, men by the way, det er 3,1 eller noe sånt milliarder mobiltelefoner som kunne gjort det samme. Men nei, det må vi bare slutte med, fordi at du er liksom imot vår forretningsmodell. Altså, det er et eller annet som har klikket helt, og når 98% ifølge nasjonale sikkerhetsmyndigheter i Norge, av programvaren inkluderer fri programvare, så har jo selvfølgelig de som lagde denne programvaren gjort det, for det er bra. Det er gjort det, for de kunne jo valgt da, og løpt til de andre 10.000 som lager et alternativ, og sa, jeg vil bruke det i stedet. Nei, nei, de har brukt det, fordi at det nettopp det har vært. Mange av de 1000 som har fikset disse feilene også, sier vi bruker det, og 98% gjør det! Ja. Vi kan jo, 98% kan jo ikke ta feil! Vel, det kommer av til. Ja, jeg vil egentlig bare supplere at jeg tror det er en modningsprosess generelt som pågår, og ja, bli litt mer obs på at, liksom, hvor viktigheten av open source i samfunnet. Og da er det jo godt at man har liksom, gruppeforum som dette her, og ikke minst ildsjele rundt overalt, ikke minst City at Every med Peter, som på en måte prøver så virkelig på å forankre dette her i alle ledd. Ja, det blir mer penger på 10.2 Every! Kan du ikke være glad for det? Yes. Ja, det er så i hvert fall samfunnsnyttig. Ja, det er jo åpenbart det er noen 98% av 3 milliarder enheter bruker, så er det definitivt samfunnsnyttig alt det som open source bidrar med. Så. Ja, jeg kommer gjerne et spørsmål, jeg. Så skal jeg begrense meg på monologene. I Tieto Every har dere noe som kalles for et open source program office. Det er en greie som har blitt populært i større konsern rundt omkring i verden. Vi sier ja og nei. Altså, vi har jo... Informell organisasjon som heter det? Altså, vi har vel noe som ligner, har vi ikke det sier? Thomas er i... Mm. Ja. Jo, altså, vi har helt klart noen som jobber med det. De burde fått lov til å jobbe mer med det. Ok, da snakker vi om individer som er entusiaster, men ikke en formell og strukturert organisasjon med utviklere og jurister som støtter Nei, jeg tror ikke vi helt har klart å få med noen jurister i alle fall. Hva er det som blokkerer fra at sånne ting faktisk skjer hos dere? Er det mange forståelse hos ledelse, eller er det bare at det er vanskelig å ha en stemme som når fram når det er så stort? Vel, jeg ville sagt at folk er jævla travle uansett, da. Ja, ingen har tid til å se på systemiske fikser. Det høres ut som en postmodernist, altså. Vi trenger ikke å ha fullt byråkrati og alt mulig for å finne ut av dette. Det har jo vært først nå gjennom at det er tusenvis av lisenser, sånne private
juridiske lisenser, så er det et mareritt, husavdelingen, som har alltid mye å gjøre, og de har neste kontrakt. Ja. Hvis du har neste avtale, må du høre etter fra virkeligheten. Nei. Jeg har jobbet ute i Nokia, blant annet, med disse problemstillingene. Dette kjenner jeg veldig godt, og de hadde 100.000 ansatte før Microsoft ødela for bedriften. Hadde de en OSPO? Og det som er helt tydelig, er at juristene skal ikke bruke masse timer på disse lisensene. Så det de gjør da, at de har blitt glad i disse open source lisensene, for de er kvalitetssikret, det er industrielt sjekket, og det er godkjent av faktisk alle statlige myndigheter. Mm. Og så bruker man ikke masse byråkrati ut over det, for man skal ha jobben gjort. Og det viser seg da at 98% bare sier, ja, men det, vi tar det inn i frivillig, det er helt trygt, vi bruker det i våre produkter. Mm. Og det som det går på da, er at det er en fagutdanning som gjør at man er trygg på å bruke BSD når det er passende. Man kan bruke Nextcloud når det passer, eller Android, og lage noen Android-app med Android, Google sine utviklingsverktøy. Som 3,1 milliard mennesker på planeten bruker, for det er helt trygt. Og det er fri programmere. Ja. Det er jo, og da trenger du stor komité og jurister og statlig byråkrati for å drive med det. Det er helt trygt. Det er en ny situasjon som ikke var der. Et annet datapunkt er jo, altså Hans Christian Flåten som jobber i NAV, fortalte meg som en oppfølger til den artiklen som gikk ut på Kode 24, at de er jo i en prosess som sikkert kommer til å være fryktelig lenge enda med sine, jeg husker ikke om det er 3 eller 5000 applikasjoner, hvor omtrent halvparten er flyttet over i Kubernetes. Ved å skrive de om, og alt det de har skrevet om, er åpne fri lisens på GitHub. Og da må du legges til når jeg først er i gang. Fiskeridirektoratet har gjort akkurat det. Veldig mye, ja. Og hvorfor det? Jo, fordi avhengig av utveksle data mellom forskjellige etater og sånn. Da skulle ikke tro at folk brydde seg om det med fisk. Å jo, det er økonomisk viktig. Nei, det er full fart å gjøre det. I at de skal gi opplysninger om fiskekvoter og andre opplysninger til andre etater som de må ha, slik at du ikke fisker havet tomt. Og i Norge så er faktisk av alle ting, så er fisk storindustri. Ja, og det er det mange andre steder også, og faktisk det de bruker, i hvert fall delvis, er en fantastisk omfattende FN-definert protokoll som jeg vet den har vært slitsom å implementere, men det betyr i hvert fall at vi kan snakke med norske fiskeridirektorat kan snakke ubesværet med resten av verden om de tingene som er viktige for dem. Fisk og alle ting. Og det gjør de også med en værmelding når jeg først er i gang. Ja. Yes. Sånn, det var reklamen for været. Andre spørsmål, innspill. Altså, som jeg har sagt flere ganger før, så jeg kommer nok til å fortsette med å jobbe med dette, både dette manuskriptet og det å få mine kolleger enda friere. Så, men ja, hvis det er noen flere, ja, så... Jeg vet ikke om dette kommer ut på nettet i tide, men lørdag 22. november så er det et relevant foredrag for dette her. Ja, men nei, ikke november. April 2023. Ja. Fint dette blir tatt opp og det blir redigert etterpå. Open source og krav til open source miljøer og deres interaksjon med bedrifter. Som nå blir underlagt nye krav som vi så vidt berørte her i staten. Krav fra EU. Så det er bare ja, og det er flere ting på gang der. Så, vel, men da sier jeg takk for oppmerksomheten. Får vi en luk igjen si takk til deg også. Ja, du skal få en liten isbjørn. Nei, nå har jeg avslørt på forhånd hva det er. Ja. men hvis du åpner tusen den der, vær så god. Du kan få med esken hvis du må. Det var en isbjørn. Jeg tror faktisk det er den som Nug logoen er modellert etter. Så. Gratulerer! Takk for det.